Hvorfor er det så mye skjold da, hæ? Hvorfor er det så mye skjold? Seriøst, si meg. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Fortnite-galskapen. Sesong 2 er ut, og da kommer en god del nye bosser som inneholder bosser og NPCs. Hver eneste boss har et superkraftig våpen. Vi skal ta og wrap it up og ta og kjøre i gangen det her, og prøve å få tak i en livsfarlig crossbow som er seriøst latterlig OP. Så siden at jeg er så heldig og faktisk en eneste som er her, det gjør faktisk ganske bra, så kan jeg bare ta og stikke med en gang og ta ut tre damer. Hun er på toppen av andre siden rett bak her nå. Jeg skal bare ta og disguise, så er det enkelt på bare å komme Mathea, uten at det er noe problem med hele tatt. Men se der, ja. Der holder crossbowen. Han er så latterlig oppe nå, sender jeg så latterlig oppe. Sånn. Oi, beklager. Det var jo ikke meningen da. Ikke helt tatt, si. Ja, det var jo sinnssykt unnvendig da, spør du meg. Har du kortet? Tusen takk. Å fy flate, jeg klarte faktisk å få dere skudd der også. Å, men vi skanner den der da, herregud. Det kan jeg ikke, det er ikke tid til. Å, super magical chest. Vi snakker, sa jeg bare. Fy flate, for en approach, sa jeg bare. For en approach, det er ille. Ok, zonen er jo egentlig ganske unna. Vi bør egentlig ta oss og dra med en gang. Først skal jeg bare ta og få tak i meg det våte. Greit det. Helt greit, helt greit, helt greit. Skjønner. Her skjønner jeg. Ok, så våte har vi. Ok, vi har det rett omfra da. Ok. Der, kom han i våten nå, kom han i våten. Se bare. Ikke verst. Ok, hver sin sted jeg får noe bra da. Det er alt jeg ønsker. Ok, shotgun der kan jeg virkelig like. Får ikke noe skar eller noe sånt der. Noe som er veldig, veldig kraftig. Åpne den her også, det gjør ikke jeg. Skar. Vi kan noe sniper, yes. Vi kan alltid få sniper, ass. Digg. Og så er det bare å ta stikk av egentlig. Egentlig dritt. Nope. Ok, så tenker jeg at vi er strategisk, og så tar vi oss og drar rundt opp hit og inn her, helt til sweat, egentlig. Altså, det kan være ganske riske, men jeg tenker at strategisk, altså første sirkelen har kommet, den har ikke kommet inn til sirkelen, og vi er allerede 24 spillere igjen, det er utrolig, utrolig lite. Så tar vi bare og beder dit og gjør det strategisk som mulig. Altså, jeg går for å vinne noe, folkens, Jeg går ikke for noe high kill game akkurat i game her, ass. Jeg kommer og spurte for Sweaty, og her ser jeg at vi har en spiller. Jeg er faktisk så sinnssykt keen på å teste dere crossbowen og se om det virkelig fungerer, og hvis du dreper en one hit. Æsj, altså, kunne du bare farme litt annet med, og det var jo egentlig ganske så idiotisk. Ja, kunne du prøve, skal vi se. Skal vi gjøre det? Nei. 75, ok. Hvorfor ikke, tenker jeg? Ok. Hvorfor du treffet meg så ekstremt bra, det synes jeg var egentlig ganske teit, men det går helt fint. Det skal du i hvert fall få. There we go. Ha det godt. Asj, så traff meg, men det ser bra ut. Det verste. Det er bare å ta heal opp egentlig med en gang. Hun var keen på å fighte, det liker jeg. Det er kult. Heldigvis for min del, så hadde hun en god del mats. Og det er faktisk utrolig, utrolig glad for at hun hadde en god del mats, ass. Så zoom blir bare mindre og mindre. Jeg har en launchpad, men jeg tenker å ikke bruke den. Hører jeg andre som har drept, hun hadde en god del mats. Og det er faktisk evig takknemlig over. Men vi trenger i hvert fall litt mer, i hvert fall for bricks i hvert fall. Jeg tenker at det er bedre med så mye mats som mulig. Og her har jeg muligheten til faktisk å farme. Så fort og frem til at det ikke kjenner folk bak meg her nå, så går det egentlig helt fint. Kan jeg bare farme så mye jeg vil, og du får faktisk en god del bricks av å bruke den her også. Bring the action. Åh, det er bullshit da her. Ok, greit. Nå må jeg til å hjelpe still. Hvor har vi han da? Jeg er med, jeg er med, jeg er å skille opp.
I og med at Signe kommer til Steam Deck 2 nå. Nå jo vi I dritten her da. Det jo perfekt. Det jo faktisk perfekt da. Åh, deilig her. Deilig. Nå jo vi som I dritten her. Ok, ok, ok. Ok, så det som greit at jeg har jo en god del mats også, det egentlig helt greit. Skal vi se. Har jeg den andre fyren her I nærheten eller? Har jeg det? Har jeg en eller annen kiss I nærheten I det hele tatt? Det som spørsmålet. Jeg vet at jeg har en fyr borte der. Det vet jeg. Der jeg funnet ut. Noe som helt greit. Åh, ikke så glad I det, ass. Ok, at det der virkelig ikke drøpten for skuddet, det synes jeg var unødvendig. Der er. Har du mer heals, eller? Ikke mer heals med dem, men... Minis, thank you. Ok, han har Bella, det fint. Det greit, vi 8 sprayer han. Der han I byen nå, ok. Asj. Ok. Faktisk innenfor der. Kan jeg bare få ut av meg liksom, så blir jeg veldig, veldig glad. Auda! Vi en veldig, veldig spennende game her nå. Skal vi se, jeg bør pushe så snart som mulig. Han bruker rotaten. Ok, fint. Jeg chillen på den. Skal vi se, skjer det her ikke. Ikke tvil. Skjer det her også. I can see everyone who's here, huh? Det var så nydelig å bare få ut av denne fyren der. Hater han nede der, seriøst. Få den her, thank you. Har den liksom over der, ass. Den over der, liksom. Ingen shotgun, hæ? Ingen shotgun. Det går fint. Åh, fy flate, liten sirkel, da. Liten sirkel. Spiser på den her med en gang, ja. Gjør bare så enkelt som mulig. Artig at vi innenfor, da, gutta, hæ? Ikke det kos, da? Synes det jævlig kos, da. Den, der, der. Får ut den. Sånn. Fint. Au. Hvorfor kan ikke jeg få være med? Thank you. Ei, det der ikke morsomt, da. Det der så overhovedet ikke morsomt. Nå skjønner jeg pulsen her. Uff, ja da. Ok, hva en snøver her nå? Nå har vi opptaket. Spørsmålet bare, hvor den siste mann? Det han som her? Jeg tror han som er der. 4 stykker igjen. Ok, vi har den inn der, da. Ok. Gi meg en til. Jeg trenger en til. Uff.
Bare vise deg å kjøre 2 sekunder til, svarer jeg deg. Men det kommer ikke du til å gjøre, vet du. Det kommer ikke du til å gjøre i hele tatt. Hvorfor er det så mye skjold da, hæ? Hvorfor er det så mye skjold? Så seriøst, si meg det. Helt utrolig, ass. Helt utrolig. Har jeg nok litt her, eller? Har jeg nok litt her? Nei, jeg har ikke, vet du. Kom igjen nå. Så det ser ut dritliten, ass. Så skal jeg prøve, liksom, skal jeg satte på? Har jeg nok? Eller ikke? I alle fall, jeg kan med seieren. Hey! Fett, ass. Råkult. Digg, ass. Nei, men det er bare litt rull kult. Jeg digger det. Artig å ende med en riktig royal. Jeg håper virkelig at du digger den her. Hvis du gjorde det, så jeg setter stor pris på om du liker en stor tommel opp. Ta gjerne å kommentere i kommentarfeltet på hva du ønsker å se mer om, og til gjerne også å bruke North Window i itemshoppen. YouTube er fulltidsjobben min, og jeg setter stor pris på hvis du bruker gratis i itemshoppen North Window, så støtter meg at jeg kan leve for å lage underholdning til dere. Tusen takk!